Det ser ut som du har støtt bort I noen med svært kvasse klør. Og jeg drømmer fremdeles. Hva gjorde det mot deg? Banner eller bander eller... Bandevar? Vel, det best at jeg ser på det. Hva det du gjør for noe? Det trenger å bli rengjort av noen med evaporerende evner, ellers blir det betent og går I forrottnelse. Jeg vil helst ikke det. Det blir bra når jeg bare våkner opp. La meg I det minste forbinde det for deg. Hva det du kaller deg selv? Alice. Den Alice? Det det visst delte meninger om. Jeg involverer meg aldri I politikk. Det best du kommer deg av sted. Hvor da? Alt jeg vil jo bare å våkne opp fra denne drømmen. Greit. Jeg skal følge deg til haren og hattemakeren. Men så det nok. Kommer du?